alle sammen. Hei. I dag så skal vi jobbe med kanskje det som det mest grunnleggende I forhold til faget matematikk. Vi skal jobbe med å lete etter mønster og system. I dag skal vi jobbe med uoppstilte ligninger, men vi skal jobbe med det her på en sånn måte som kanskje dere ikke har sett før. Vi skal nemlig jobbe litt praktisk. I den matematikktimen her skal vi arbeide med andregradsfunksjoner. Det ikke da lettere å si H1 gange 5 I stedet for at du sa H1 delt på 5? Nå har vi snakket om mange forskjellige faguttrykk, ord som knyttet til andregradsfunksjon og andregradsgraf. Nå skal dere få et puslespill for å se hva dere husker, og for å bli minnet på hva vi skal ha lært. På den fikk jeg 1960. På differanse? Mhm. Når jeg holder på med den her nå, så fikk jeg 1680. Ok, jeg fikk 1360. Du kan prøve å regne flere, da. Det også mulig å flytte dem her. Der. Da har vi jo to ormer. To stålormer og 10 griser. Da blir jo differansen 10. Og det ser vi differansen der borte, så står jo det... Ja, det står jo at differansen 10, så da... Vet du hva du har gjort nå, Nivetika? Nå har du gått fra å ha en hypotese for 2 ganger 2 kvadratet til å bevise det for 2 ganger 2 kvadratet.